sen? Det var en gang en jente som het Dorothy, som bodde sammen med sin onkel Henry og tante Em i Kansas. Huset deres var veldig lite. De bodde sammen i en hytte på landsbygda. Dorothy elsket å løpe og leke på åkene med hunden sin Coco. En dag, mens hun lekte ute, ble himmelen mørk og en storm begynte å brygge. I panikk begynte tanten og onkelen å lukke vinduene mens de ropte til Dorothy. Dorothy, fort da, Illy! Skynd deg! Det nærmer seg tornado! Dorothy og Coco løp hjem, men like før de nådde skjulestedet, begynte tornado å snurre og spinne den lille hytta og blåste den bort. Coco og Dorothy virvlet rundt samme huset. Dorothy holdt fast i den lille hunden sin og holdt den fast og ventet på at tornado skulle ta slutt. Ikke vær redd, Coco. Det er snart over. Endelig landet huset et sted med et stort slag. Etter stormen, da alt hadde roet seg, kom Dorothy og Coco ute av skjulestedet. De kunne ikke tro på øynene sine. De var på et helt annet sted. Overalt var det fylt med glitrende og fargerike blomster. Plutselig stormet flere små feer ut av blomstene og hilste på dem. Foran dem alle sto eventyrdronningen. Velkommen, Dorothy. Jeg er Nordens gode fe. Jeg har kommet hit med mine gode feer for å gratulere deg. Hallo, dronningen over alle feer. Jeg er veldig glad for å møte deg, men jeg forstår ikke hvorfor du gratulerer meg. Når den store tornado førte huset ditt hit sammen med deg, blåste du den onde heksen i vesten langt vekk. Du reddet landet fra en enorm fare. Åh, er det sant? Tusen takk. Det var en fordel at huset mitt blåste bort da. Se her, Dorothy. Disse er skoene som heksa fra vesten alltid ønsket seg. Hun hadde akkurat fått tak i dem, men hun må ha mistet dem da hun fløy bort. Bruk disse skoene med en gang. Du trenger dem i fremtiden. Dorothy skjønte ikke hvorfor, men tok av seg skoene hun hadde og tok på seg det nye paret med en gang. Min kjære fe, hvordan kom jeg hjem? Kan du være så snill og hjelpe meg? Beklager, men bare trollmannen fra oss kan hjelpe deg, Dorothy. Du må dra til byen der han bor. Du må følge den stien du ser der og gå rett forbi skogen. Når du er i byen, vil du se palasset foran deg. Ha det. Plutselig lyste alle feene sterkt og fløy bort. Dorothy og Coco begynte å gå nedover stien som feene hadde nevnt. Ikke lenge før ankom de et felt. Det var et gyllent felt av hvete. Plutselig hørte de en lyd. Hei, vakre jente! Vær så snill, hjelp meg! Dorothy snudde seg og så bak seg. Det var en fugleskremsel som stod og ventet der. Han var bundet til en stokk og prøvde å frigjøre seg. Da Dorothy så den snakkende fugleskremselet, løp hun overrasket rett opp til ham. Vennligst redd meg fra denne stokken. Jeg vil være fri. Hvis jeg hadde en hjerne, kanskje kunne jeg finne en vei ut. Vi drar til trollmannen fra oss for å be ham hjelpe oss med å komme hjem. Hvis du blir med meg og Coco, kan du kanskje be ham om en hjerne? Ah, det er en fantastisk idé. Selvfølgelig vil jeg gjerne det. Kom igjen, redd meg herifra, så kan vi fortsette. Dorothy reddet fugleskremselet fra stokken med en gang. Nå startet de tre av reisen. Til slutt ankom de i skogen. Støttet opp mot et tre ved siden av veien så de en tinnmann. Han var opptatt med å smøre skruene og plystre til vei. Hei, lille jente og venner. Hvor skal dere? Dorothy fortalte ham alt som hadde skjedd. La meg komme med deg. Kanskje han gir meg et hjerte? Ja, hvorfor ikke? Bare bli med. Sammen gikk de langt. Det ble veldig mørkt. Det ble kolsvart ute.
og Dorothy la merke til et par glødende øyne bak et tre. Hei, hvem er du? Kom ut! Pass deg! Hva gjør du? Hva om det er et monster? Det er ikke det. Ikke bekymre deg. Hei, du! Kom ut, sa jeg! Plutselig kom en løve sakte ut bak treet. Han skalv av frykt. Han var veldig redd. Hei. Vær så snill. Og ikke skade meg. Jeg er en veldig god løve. Og er veldig redd. Jeg har ingen selvtillit i det hele tatt. Dorothy var veldig trist å se løven slik. Så de tok også ham med seg for å treffe trollmannen fra oss. Jeg håper du vil finne det du leter etter her, løve. Noen timer senere nådde de byen og ba om veibeskrivelse til palasset til trollmannen fra oss. Når de gikk forbi byportene, skjønte de at de hadde kommet til et vakkert sted. Byen var omgitt av sterke lys og fantastiske blomster. Det kunne høres fugler som lykkelig kvitret overalt. Sammen nærmet de seg ved vaktene til palasset. Vi har kommet for å se trollmannen fra oss. Kan du gi ham beskjed? Plutselig åpnet dørene til palasset, og sammen med vaktene gikk det opp til trollmannen. Trollmannen fra oss var en nydelig gammel mann som satt på en fantastisk trone i et veldig fancy antrekk. Hvorfor vil du se meg? Dorothy forklarte alt som hadde skjedd. Den gamle trollmannen var en godhjertet mann. Han var veldig lei seg for den lille jenta. Egentlig kan jeg oppfylle alle dine ønsker. Men heksen har en tryllestav som er magisk og utrolig kraftig. Det bryter alle trylleformene jeg har laget. Først må du få denne tryllestaven tilbake. Du burde sende soldatene. Kanskje du kunne ha fått den tilbake. Hun kjenner soldatene mine veldig godt. Hun sender dem tilbake med en gang. Siden hun ikke kjenner oss, bør vi prøve sjansen, og kanskje vil vi lykkes. Den kvelden inviterte trollmannen dem til å bo som sine gjester i palasset. Neste morgen satte de fire vennene av gårde sammen. Da de nærmet seg slottet, var den slemme heksa fra vest sjokkert over det hun så. Hvem er de? Et fugleskremsel, en tinnmann og en løve og en hund? Og en veldig vakker jente. Siden hun ikke visste hvem de var og hvorfor de kom til slottet hennes, sendte hun fire av sine heksesoldater for å fange dem umiddelbart. Soldatene, arrester dem og lås dem inn i fangehullet med en gang. La oss se hvorfor de besøker meg. De fire heksene fløy ned, fanget de fire vennene og låste dem i fangehullet. Nei! Hva er det de skal gjøre med oss? De kommer til å kutte og spise oss opp. Mamma! Hvorfor har de låst oss inne her? Veldig redde så de på da den onde heksen i vesten nærmet seg dem. Er du Dorothy? Kom med meg opp til tårnet. Du får forklare meg hva det er du vil ha. Heksen holdt godt fast på sin magiske tryllestav. Plutselig la hun merke til Dorothys sko. Dette var skoene hun alltid hadde ønsket, men ved et uheld hadde falt av henne mens hun ble blåst bort av tornado. Hun trengte å ta disse skoene fra Dorothy på en eller annen måte. Med skoene ville hennes magiske krefter bli sterkere. Da de nådde toppen av tårnet, begynte de å snakke. Si meg, Dorothy. Det er navnet ditt, ikke sant? Hvorfor har du kommet til slottet mitt? Jeg vil tilbake til mitt hjem i Kansas. Derfor har jeg kommet til deg. De sa at bare du kunne få dette til. Selvfølgelig. Med en betingelse. Du må gi meg skoene.
Nei, jeg kan ikke. Jeg trenger dem. Selv om Dorothy ikke visste hva skoene var bra for, husket hun med en gang hva feen hadde sagt. Dette svaret gjorde den slemme heksa fra vest sint, og hun innså at hun ikke ville være i stand til å ta skoene. Så du vil ikke gi dem? Jeg vet hvordan jeg skal ta dem. Kom hit! De løp i sirkler gjennom tårnet mens Dorothy ble jaget. Siden skoene var magiske, kunne hun ikke fange Dorothy. Slemme heksen fra vest begynte å bli svimmel av all løpingen rundt. Plutselig mistet hun balansen og falt helt ned fra toppen av tårnet. Da hun falt i bakken, ble hun til en enorm svart stein. Rett før hun falt, slapp hun den magiske tryllestaven sin. Dorothy tok tryllestaven med en gang og dro til fangehullet for å frigjøre vennene sine. Dorothy, du er endelig her. Vi var bekymret. Hvor er heksen? Ja, hvor er heksen? Hun kommer ikke til å spise oss opp, vel? Glem heksen. Nå må vi ta denne tryllestaven til trollmannen fra oss. På kort tid rømte de fra slottet og dro rett til palasset til trollmannen. Da trollmannen fra Ås holdt den magiske tryllestaven i hendene, formet et smil i ansiktet hans. Endelig har alt ondt kommet til ende til slutt. Takket være deg, Dorothy. La oss nå oppfylle alles ønsker. Med den magiske tryllestaven ga trollmannen tinnmannen et hjerte. Fugleskremselet en hjerne og løven fikk sitt mot. Alle ble fylt av glede og løven brølte høyt. Nå er det tid for deg, Dorothy. Kom ved siden av meg. Hør veldig godt på meg. Når du klikker med hælene på skoene du har på tre ganger, vil alle dine ønsker bli oppfylt. Du kan endelig reise hjem og bli gjenforent med familien din. Vennene, som skjønte at de nå ville skilles fra hverandre, klemte hverandre. Dorothy, takket være deg har jeg en hjerne og kan tenke. Hvis det ikke var deg, ville jeg fortsatt sittet fast på den stokken. Ja, Dorothy, og nå har jeg et hjerte. Jeg elsker deg. Og takket være deg er jeg nå en modig løve. La alle andre være redde. Jeg er så glad for å ha møtt dere alle. Tusen hjertelig takk. Nå er det på tide å gå. Kom igjen, Koko. Er du klar til å dra hjem? Dorothy tok Koko i armene og klikket med hælene tre ganger. Hun fant seg plutselig hjemme. Onkel Henry og tante M klemte henne tett. Hun fortalte dem alt som hadde skjedd. Men nå var hun endelig hjemme igjen. Og kunne leke med Koko på jordene som før.